Vel, hallo. Man må se det bildet fra der det er fra. Er det skriket eller ropet av Munch? Og jeg har mange følelser av at jeg har lyst til å skrike høyt mot denne dødelige sykdommen som kalles alderdom. Det finnes ingen kur. Men i stedet for å skrike, så skal jeg lese med et dikt. Det heter Siste vals. Nyttårsball. Jeg liker å danse, men bena blir trette lenge før musikken blir til en forvirret larm i mitt hod. Ja, det er som sex. Men det som reiser seg, faller ned igjen lenge før lysten i mitt hode blir en forvirring, noe som jeg burde ha husket. Det kalles alderdom. Det er ingen piller for det, unntatt ordet godta. Hva for faen, finnes det et mer kjedelig ord? Godta, det Gud vil jeg. Nå vil jeg drikke whisky. Vin har jeg styrke. En kvinnedrikk. I håpet på at jeg kan fange og holde om bare for et øyeblikk. Min tapte ungdom.